Sanne Lekveen, gratulerer med seier og matchvinnerskåring. Tusen takk. Hvordan vil du oppsummere denne kampen? Altså, vi var kanskje litt unøyaktige, litt sånn klab og bob, men jeg synes vi står i det, og vi gir ikke opp, og til slutt kommer sjansene, og da, det er da det gjelder, og da setter vi det. Og for din egen del, seiersmål og målgivende pasning i en kamp som ender 2-1, det må jo kjennes bra. Ja, veldig. Det var utrolig deilig. Hvordan synes du sesongen til nå har vært for deg? Altså, jeg synes den har vært grei. Jeg har kanskje ikke så mange mål, men litt av siste, så det har gått greit. Ja, ja, nå ligger dere jo fortsatt på topp på tabellen. Er det litt sånn, dette er et lag som varierer litt. Hvordan er det å møte sånn lag som, ja, de har jo en veldig god kant for eksempel, og kan plutselig finne på å skape trøbbel. Hvordan er sånn type kamper? Jeg synes nesten det er disse lagene som er vanskeligere, for det er lett å undervurdere hvis du ser at de er litt lenger ned på lista. Så det er viktig å prestere 100% hver kamp, og ikke bry seg om hvor de er på tabellen. Og til syvende og sist, hva er det som gjør at dere klarer å vippe det deres vei? Nei, det er som sagt at vi står etter, og vi gir aldri opp. Og jeg synes hele laget presterte sykt bra, spesielt i andre omgang. Vi gir av hverandre opp i garderoben, og så dette har vi. Altså, så lenge vi ikke gir opp, så går det fint slutt. Kan du helt til slutt beskrive hvordan målet ditt kom? Det var vel et innlegg fra Oda. Så der var han jo rett foran meg, og jeg vet ikke, jeg er bare skjøyt rett og slett, det er vanskelig å forklare, men jeg traff bra, så det var deilig. Veldig bra, da får du nyte solen og 3 poeng, det må være deilig å gå inn i helgen på den måten. Ja, utrolig, takk. Takk, Sanne.